Her siste dekningsnytt fra NetCom. Innbyggerne i Oslo har lenge hatt tilgang til 4G fra NetCom. Likevel fortsetter vi å bygge ut og forsterke nettet kontinuerlig. For deg betyr dette enda bedre dekning og høyere fart både inndørs og utendørs. Og nå vi i full gang med å oppgradere nettet til 4G+. Så da det kanskje på tide å bytte til NetCom?